lower it a little. That'd be for lit. Max? Can we put it on? Mathis, du er produsent for å se her. Hva går din rolle ut på egentlig? Som produsent så er det jo sånn at det viktigste for meg er jo å få alle involverte både foran og bak kamera til å fungere så bra som mulig. Og som produsent så er jeg også da på dette prosjektet den som følger det fra start til mål, det vil si fra planlegging til ferdig levert master til NRK. Vi er på finalearenaen. Her er en såkalt sånn flerkamerarigg. Hva kan du fortelle om det dere driver med her? Vi på Mesternes Mester så er det jo sånn at man gjerne skulle ha hatt 40 kameraer og full ski-VM-dekning på alle konkurransene. Det har vi jo ikke. Dette er en OB-rigg light, eller campingversjonen av OB rett og slett, hvor vi har 5 kamera, inkludert en kran, pluss noe effektkameraer, altså små kameraer med mini-DV-varianter, plassert ut på strategiske punkter. Det er en veldig enkel rigg i forhold til telt, altså bussen er jo et telt med en A-lyd og en bildeprodusent som prøver å jobbe så godt de kan. Så dette her skal jo heldigvis da ikke live ut på TV-skjermen. Vi kommer til å jobbe ganske mye etterarbeid med å plukke fra hverandre det materialet som vi har tatt opp i OB og masse flerkamera, og klippe det sammen helt nytt når vi kommer i etterarbeidet.